Hello, welcome. My name is Carlos Pessoa, and now I'm gonna show you my new football boots. Hey, Carlos Pessoa her. I dag så skal jeg vise deg mine nye fotballsko. Adidas X 16,3. Her er veldig gode fotballsko. Jeg har brukt dem før. Jeg har aldri brukt dem, men jeg synes de er kjempefin. Fin farge. Og jeg liker det veldig godt. Og da, jeg kan jo teste dem da. Og så jeg bruker egentlig Nike da, men ja, det går bra. Så egentlig så bruker jeg Nike, men nå skal jeg begynne å bruke litt Adidas igjen. Så hvis jeg liker videoen her, legg inn en kommentar, like inn og abonner. Og da ses vi i en annen video. Bye bye. Ha det. Så ses vi en annen gang.